I'm up with plus. Norwegians! Welcome to the new life! Oh, jeg livestreamer bare for noen minutter siden. Helt til Minecraft min fuck off. Jeg vet jo det da, men du sier det sikkert til streamerne. Vil du spille på med game som jeg tror på? Alright. Jeg har ikke slått mot en werewolf, så jeg vet ikke om jeg har en hacke. Med en squid og en golem på laget igjen. Og så deg. Nei, bare squid og deg og meg. Ja, jeg er nær hålet med han squidden. Ja, jeg er på taget. På slengen. Hva sier jeg gul på? Gul er der. Jeg skal se hvor mange logouts de faktisk har, så jeg bygger litt mod. Men jeg må gjøre klart det her også. Der har jeg startet her. Nei, vi kommer opp til deg. Jeg er i gul basen da. Gul er ingen lag. Jeg kan ikke drepe. Jeg dreper gul, jeg. Gul er ingen defender, da. Du drepte gul, du, ja. Jeg drepte det. Jeg har fått over 1000 bare for å rushe den her videre, jeg. Han blå i creeperen kommer til å dø, så vil bare ende oss til opp til oss, ja. Åh, jeg datt ned og finner meg. Åh. Jeg har ikke TP'en engang. Men du døde av fall damage. Ja! Hvordan klarte du det? Jo, for jeg var helt enkelt at du hadde bygd, og så dette gjør en plass. Å, teammaten er i grønn base. Hvor ser du streamen, du? Jaha. Åh, jeg fikk danset. Ekko ser du som et nøtt etterpå. Hæ? Ekko ser du som et nøtt etterpå. Jeg hører det. Jeg hører ekko fra deg også. Det kommer et minutt etterpå.
Med slåss. Jeg tror zombien hacker. Jeg kommer i hvert fall til å dø. Nei, vi er to mot en, så vi bør vinne den her nå. Åh, han er teammaten bare på ett liv. Teammaten er så død. Teammaten dør. Jeg ser en lockout i midten jeg vil ta. Hva? Jeg ser en lockout i midten jeg vil ta. Hvem tror du vinner? Det er enda mål mot zombie da. Ja! GG! Det der var close. Jeg begynner nesten å grine. Nei, jeg vet ikke. Fytt i grisen, det var close. Du hadde ikke klart å vunne den ene veien. Hvis jeg ikke hadde vært enderman, så hadde jeg ikke vunnet ene veien. Jeg hadde sikkert gjort det hvis jeg hadde vært herobrein. Eller arkanist. Er du klar igjen? Nei. Jeg må sjekke prestige points nå. Jeg mangler 83 til... Kjeppen er det en for max, eller bør upgrade for å få mer iron. Det er den der på iron på Dreadlord. Det er jo kit og skill som er først. Men det er den rett på siden av gulleplet du skal ta. Det er iron. Ja, det er iron. Og så får du fortere chestplate og arm og sånt. Passive, whatever guy. Hæ? Hva er det du snakker om da? Passive. Jeg vet ikke, jeg har ikke dreadlord, så jeg kan ikke sjekke. Men jeg ville oppgrede armoren, men jeg ville helst maksa kittet først. Men du velger jo selv. Eller kjøpt. Jeg oppgrede en gang på gatheringen, og jeg oppgrede kittet og skinnet ut. Ja, jeg har 370... Nei, forresten, jeg kan selge en sword. Selv. 373 coins har jeg. Jeg har noen arkade coins også. Jeg trenger... Vent da, ikke start. Jeg må ta Thunder. Ja, jeg har klart alle mine. Ja, men da er det nye quester. Jeg har klart det som var i dag.
Men det var et skikkelig funny game da. Kan jeg sjekke hvor mye poeng jeg fikk? Jeg fikk nesten 2000 coins i det gamet. Du skulle ikke spille Nick eller Arcade game? Nei, jeg tenkte 16 poeng. Jeg fikk... Jeg var på delt førsteplass med finals. Tenk om vi spiller Arcade game? Nei, jeg har ikke så lyst akkurat nå. Jeg må få points, prestige points. Jeg skal få prestige 2 før Ole skal låne denne borgeren. Jeg har sagt det til Ole. Han skal låne på fredagskveld eller noe sånt. Du vet om squiden vår jeg så på siste rest av gamet? Hvem er han? Om du vet om han så på gamet? Nei, jeg så i hvert fall at han gule så på. Han Renegade drepte. Nei, jeg var inne på. Jeg har ikke spilt, men jeg bare var inne på. Hvorfor har du ikke spilt, spør jeg. Hvorfor? Ja. Fordi jeg ble lei av det. Nei, du sier litt, du sier det litt i ordet, eller det litt i navnet. Hva er dette siste jeg spilte på et map, det var i går, det var en enderman, precis 4 enderman, så var jeg full diamond. Da var jeg skeletten og fikk 3 diamonds. Rød ser ganske dårlig ut, grønn ser passelig ut, gul ser passelig ut.
For vi er det beste av laget. Det er merkelig at vi enda ikke tror på noen biopper. Har ikke begynt, liksom? Jeg har ikke tro på en eneste biopper, jeg vet. Jo, det var en på det gul, er den tråden der. Nei. Jo. Det er ikke noen biopper. Ja, det er ikke dårlig av det. Men den zombien jeg har i veiene, han hacket litt. Så han slo meg litt lengt ifra. Men er du nå? Hva da? Jeg har øvd en stack. Og det er utenfor nå, sør. Hvordan må jeg gjøre du? En stack og noe. En stack og fem har jeg. En stack og fire. Nei, en stack og 17. Nå skal jeg med to T-er, det var ikke det jeg skulle. Se så, jeg kom inn i et tre! Jedi Master er faktisk mye. Er allerede her? Jeg kom nettopp opp. Jeg kan egentlig få det av med at jeg går når jeg mener når jeg står down. Ja. Ja, jeg fikk en stack! Hør! Er det en god tur vår, eller hva siden er det på? Jeg aner ikke. De er på god siden vår. Det vil si denne siden, du har ikke deg. Spawn siden. Hæ? De er på spawn siden. Nå skal vi se om jeg får to diamonds. Shaman og det, oi. Jeg slått med en ny pønta nå, oi. Nei, jeg fikk mat. Eller, det var godt. Jeg bare tar den, han sier min mat. Ja, det hadde han.